Ja, velkommen til Forum i dag, Norge i dags ukentlige TV-program her fra Forum Kino i Bergen. Vi har med oss en gjest som heter Øystein Gjerme, som er kjent for noen. Velkommen, Øystein. Takk for det. Du er pastor i Salt Bergenskirken, og noen kjenner deg fra ja, helt tilbake til ungdomsarbeid og den type ting i Bergen. Fortell om din reise som menighetsleder. Den lange reisen? Vel, jeg var jo en aktiv ungdom i Pinsekirken Tabernakle der på midten av 90-tallet, og hadde vel en klar opplevelse av at jeg skulle drive med menighetsledelse når jeg ble stor. Så jeg dro til USA og studerte teologi der hos Assemblies of God, pinsebevegelsen der i USA. Gjorde ferdig en mastergrad fra Regent University og begynte her ved tusenårsskiftet som ungdomspastor i Tabernakle. Var der i 4 år, og sammen med eldsteråd og forstander der så kom vi til en positiv løsning, og at nå var det tid for å starte en ny pinsemenighet i Bergen. Og så startet vi en ny menighet som vi på den tiden kalte for Bergenskirken i 2004, og den har jeg nå ledet i 12 år da. Og det har jo vært en krevende, men en utrolig flott reise, fordi at det har jo vist seg å være behov for det, denne nye menigheten, og stadig flere mennesker velger å slutte seg til å komme til våre gudstjenester og smågrupper og så videre og så videre. Ja, for når dere begynte, så var dere noen titalls mennesker. Ja, vi var 20 stykk da, som ble med fra Pinsekirken Tabernakle og være med, så en totalt en gruppe på rundt 40 da, helt der i begynnelsen. Men det er klart at dette var jo et ungdomsarbeid på 350-400 på fredagskveldene, så det var jo noen som var litt nervøse for at alle disse skulle bli med, men både forstanderen og jeg var veldig tydelige overfor ungdomsflokken at nå er det vi som velger å plante en ny menighet, og menighetsarbeid videre i Pinsekirken, det er det som ungdommene skal gi seg til, og det der gikk utrolig greit. Ja, og så startet dere opp i aulaen på Rå skole. Jeg var til stede. Ja, så flott. Der var det jo godt med folk, ja. På åpningsgudstjenesten, det er det jo gjerne. Men fortell om liksom, utviklingen i møtebesøk og medlemmer, ja. Og den type ting, fra dere var 40 stykker den gangen. Ja, altså, jeg husker godt det første møtet der, da var vi 371 på det første. Og da var du optimistisk. Ja, da tenkte vi. Jo, fordi at i forskning om kirkeplanting, så er faktisk første gudstjenesten et signal om hvor du er på vei. Selv om du ikke i nær fremtid får de samme talene, så vil du på lang sikt få de samme talene. Så det lovte jo godt da. Men det er klart at vi datt nedover i tall, og så satt vi igjen med en gruppering på rundt 120-130 med inkludert barn. Rundt der, tror jeg. 120-150. Og så flyttet vi etter 2 år da, til NRK-bygget her på Minde, som Kristkirken leier hos. Og så fikk vi en sal der på baksiden. Og da vokste vi litt til, og så plantet vi en ny menighet nede i byen, så vi hadde 2 da, og da gikk vi over 300 barrieren, og så begynte vi ute i Nordhordaland, og så begynte vi en internasjonal forsamling, og så nå har vi en 6 gudstjenester hver søndag, og samler rundt 800 mennesker. Ja, og det er både i Bergen og utenfor Bergen? Ja, altså, vi er i oppstartsfasen ute på Os, og så har vi kommet godt i gang i Nordhordaland, og så har vi tatt over en eldre menighet på Voss, med få medlemmer, men der har vi nå folk fra Bergen som flytter dit for å hjelpe til, og der ser vi nå allerede at det begynner å stabilisere seg noen titalls som går til gudstjeneste på Voss. Da. Så det er fantastisk kjekt å se at vi kan feire disse små seirene, men vi skal ikke forakte en ringe begynnelse. Så vi ser at det er en enorm kraftig trofasthet, fortsette, mennesker som er villige til å stå i lederskap over tid, det er det som gir resultater. Vi skal ha deg tilbake her og snakke om mer utviklingen i kristenheten i sin alminnelighet, men dette med å være på flere steder, hva ligger bak den strategien der? Det har jo ikke alltid vært det som har vært idealet. Nei, det er klart at nå kommer jeg fra en kirkelig tradisjon som er ung, 100 år gammel pinsebevegelse, og vi har jo alltid hatt en kongstank om den selvstendige kirken, altså den selvstendige menigheten, som har ingen binding inn mot noen andre, men gjerne det er et ideal å bli selvstendig. Da. Men det vi ser, det er at med byutvikling og i den tiden som vi lever i nå, hvor konjunkturene svinger litt sånn i forhold til hvem som bor hvor og engasjement og den type ting, så ser vi at en menighet som møtes på flere plasser gir en stabilitet i perioder hvor det er litt slappt og vanskelig.
Også er det en bedre ressursbruk. Vi kan følge opp ledere på en bedre måte. Vi kan dele på forkynnere på en mer effektiv måte. Vi kan ha et felles misjonsarbeid, kjempesvært i India, som vi holder på med. Så vi ser at gevinsten av at mange står sammen er viktig. En annen gevinst vi også ser er at ved å ha flere steder, så får du en geografisk nærhet. Det tror jeg er veldig viktig. Nå velger vi å flytte helt ut til småbyene rundt Bergen. Og det er et strategivalg. Vi flytter ikke til bydelene nært Bergen, men til byene, småbyene i randsonen rundt Bergen. For det må være en identitet der, det må være et flagg der, det må være en ordfører og et idrettslag. For da blir det en samling rundt plassen. Så det tenker vi for Bergen, og det tenker vi også for andre byer senere når vi planter flere menigheter andre steder i Norge. Historisk så har jo utpostlederen, den som har drevet den lille menigheten, han kunne preke, og han kunne spille, og han kunne lede møter. Han måtte gjerne gjøre alle tre. Lederne for dine menigheter, er de den typen? Altså, jeg tror at den generalisten som er i stand til å gjøre alt, verden har endret seg litt der. For ikke være for sær, da, men altså etter at internett kom på 90-tallet, og ungdommen som i dag vokser opp er blitt vant til muntlig kommunikasjon og mediekommunikasjon som er så effektiv og som er så profesjonell og som er så tydelig, at det er større krav til både muntlig kommunikasjon og produksjon i dag. Jeg sier ikke at det er det som gjør en gudstjeneste, men jeg sier at det er sånn mennesker oppfatter det som skjer i offentlige rom. Derfor så legger vi vekt på å dele på. Så jeg reiser jo rundt gjerne og preker på 4-5 gudstjenester på en søndag. Nå er ikke det mange av mine medarbeidere som gjør det samme, men vi har et ganske høy forventning til det som skjer rundt det, da, for det skaper en type samling. Så kan vi dele på musikkreftene, vi kan ha ett regnskapskontor. Vi ser sambruken gir en enorm gevinst, da, og det gjør at menighetsplantene våre er i stand til å bruke tid på det som absolutt er viktigst. Og det å bygge relasjoner, oppsøke nye mennesker og være i berøring med folk som i glede og sorg går gjennom livet sitt. Ja, for det er jo det dere driver med, å nå mennesker som ikke uten videre finner veien til kirken. Sånn gjør vi det hele tiden. Og det er klart at med en stor menighet, så bare i går så var det en lei situasjon i et ekteskap, og så var det noen som hadde fått en baby, og så var det noen som hadde fått en dårlig nyhet fra sykehuset, og så var det noen som akkurat hadde gledet seg over at de hadde fått inn og dele livet sitt med. Så det mangfoldet i en stor menighet av både gleder og sorg er så svært. Og da må du ha kristne ledere som er opptatt av den ene, og som har hjerte for den ene, og som har tid og rom, ikke bare til å bygge en organisasjon, men å være deltagende i menneskers liv. Og det er en høy verdi for oss. Moderskipet i saltsystemet, hvis vi kan kalle det det, det er jo Bergenskirken og den store gudstjenesten. Og dere har nettopp inngått avtale med oss her i Forum og flytter inn i neste år hit. Fortell litt om bakgrunnen for det og hvordan du ser på hele den prosessen. Ja, jeg har jo et stort engasjement rundt dette med kirkeplanting og sånn, også ekumenisk i Norge. Og en av de tingene som vi snakker lite om, det er jo hva skjer om 10 år om menigheten lykkes og menigheten blir stor. Hvor skal du da huse denne forsamlingen? Det å ha en forsamling her i sentrumsområdet med et behov for en sal med 500-600 sitteplasser, det er ikke enkelt. Og vi har i flere år hatt en byggkomité i menigheten vår som har jobbet med dette. Og vi har nå leid hos Salem Misjonsforening nede i byen i noen år. Nå dette året skal vi være inne på Riksteater, rett ved den nasjonale scenen. Og vi har hele tiden jobbet med dette. Men så har dette bygget stått her, da, Forumbygget. Og vi har jo sett, vi så på det den gangen det først skulle selges for Bergen kommune. Så vi på det igjen for noen år tilbake. Og så sist for et år tilbake da, så begynte vi en samtale med dere om muligheten for om vi kunne være leietaker her i denne store salen. Og det synes vi har gått utrolig bra. Samtalene våre har vært fruktbare, og dette bygget trenger en enorm oppgradering for å komme til et nivå som gjør at vi kan ta inn et snitt på 110-140-150 unger hver søndag morgen og samle to store gudstjenester
på morgen og kveld, pluss da en internasjonal forsamling midt på dagen. Så vi har jo ganske store behov for alle generasjoner. Og det var først når vi landet en løsning på hvordan vi kan få gjort en solid oppgradering, at vi kunne da lande på ja, her kan vi være. Og så vil vi at det skal være bra for huseier, og så vil vi at det skal være positivt og bra for oss som leietaker da, i et veldig langt perspektiv. De som bor i Bergen har gått på kino her i 30, 40, 50, 60, 70 år. Og mange av de som ser på kanalen har vært innom her. De har vært på Norge i dag sine møter, de har vært på Visjon Norge sine møter. Og de kjenner dette som en foyer i front, og så en stor sal. Dere har nå lagt helt andre planer, eller en vesentlig utvidelse. Fortell om hvordan Forum kommer til å bli om et år, når dette er ferdig. Ja, altså den tingen som gjorde at vi har rygget fra dette bygget to ganger tidligere, er jo det at i hovedsak så er det denne store salen. Og jeg kan ikke kommunisere til byens barn og unge og barnefamilier at kom og gå på møte, og så skal barna være stille i en krok. Så den briljante ideen som vi har kommet på i denne reisen er jo det å gå ned i bakkant av bygget her og utvide og lage to nye saler. En sal til barn og unge, og en annen sal som er litt mindre, men nettopp for å få til dette med at barn og unge skal være sentral i menighetslivet. Jeg tror at menigheter som mener alvor om fremtiden trenger også å sende et veldig tydelig signal. Nesten fremst i foajeen må det stå en melding om at her tar barna på alvor. Her er det et rom for å gå til barnekirke, søndagsskole og ungdomsarbeid. Og det signalet trenger vi å sende. Så dette bygget her kommer til å bli fullstendig oppgradert. Det gleder vi oss til. Det blir disse to nye salene som skal bare syde av liv og være tilrettelagt for spesielt barn og unge. Det kommer til å være en fantastisk opppusset hovedsal, fine gangområder, en god sånn, på utenlandsk så kaller vi en god flow, altså sånn people flow, altså det at mennesker, det skal være lett å bevege seg rundt her og levere inn barn og gå og hente barna hvis de gråter i barnekirken. Det skal være enkelt å være i mammarommet. Det skal være tilrettelagt som et kultursenter. Det er klart kulturhusene rundt omkring i Norge har en enorm prislapp, men her skal det være mulig å få dette til innenfor rimelighetens grenser, og vi tror at vi har laget en bærekraftig økonomisk plan også, som skal betjene dette. Ja, for litt av modellen her er jo at vi skal sammen drive forretning, sånn som Hans Nilsen Hauge lærte oss. Hvorfor er det viktig? Hvorfor kan ikke vi bare konsentrere oss om menighetsvirksomhet om søndagen, koret om tirsdagen? Og ja, jeg karikerer litt den vanlige menighetsbygget. Hvorfor må vi gjøre det annerledes? Jeg tror at der er nok kommet et skifte i veldig mye menighetsarbeid i Norge, grunnet prisnivået som har blitt gjort seg gjeldende i byområder spesielt. Det å for egen selv anvende kun kollektpenger og en skjerv fra staten i sånn støtte, for å bygge et menighetsbygg i sentrale strøk, er et enormt stort løft. Vi har en omsetning på over 10 millioner i året i menigheten, men selv med den type fantastisk givertjeneste og engasjement fra en stor forsamling, så er det langt frem til de summene som trengs for å realisere denne type forsamlingsbygg. Og så er det slik at veldig mange bymenigheter har innsett det at vi kan ikke la lokalene stå tomme uken igjennom. Mange bymenigheter rundt omkring har utleie på lokalene sine i ukedagene for å nettopp sikre det at vi kan holde oppe misjonsarbeid, trosopplæring, vi kan bruke penger på rusomsorg og diakonalt arbeid. Jeg synes at det er en helt fornuftig ting å gjøre, å anvende lokalene i byområder på en fornuftig måte gjennom uken. Du spurte i sted litt deg selv, hva gjør man om 10 år hvis menigheten vokser? Dette er et bygg du kan vokse i. Ja, vi opplever at dette er et bygg vi kan vokse i, men det er viktig for oss med langsiktighet. Så det er viktig for meg å opprettholde drømmen om menighetsplanting. Fordi at folk kjører, nå er det sikkert ikke alle seerne som synes det er gøy at en pastor siterer så mye forskning, da, men folk kjører ikke mer enn 20 minutter når de skal til en kirke. Du skal være veldig ihuga interessert da.
Og den som må kjøre mer enn 20 minutter for å komme til kirken, har vanskelighet for å få med en nabo eller en venn også. Så jeg tror på den geografiske spredningen. Så vi ønsker ikke å låse oss til et bygg som gjør at vi er nødt til at alt som vi gjør må skje her. Vi skal fortsette med Os, vi skal fortsette med Nordhordland, vi skal plante en menighet på Sotra, og vi er i gang snart i andre byer, og vi skal på ingen måte la bygget bestemme over oss. Men Bergen er en stor by som skal vokse de neste årene, og vi tror at her er det rom og plass for det. Helt til slutt, du er bergenser og er født og oppvokst her i byen. Hva betyr Forum Kino for den jevne bergenser? Hvilken stilling har bygget i byen? Forum Kino er et... Alle har en emosjonell kontakt med Forum Kino. Fordi at alle har hatt en opplevelse her inn. Og jeg tror at det lille ordtaket vi begynte her i begynnelsen av prosessen vår, det var Forum tilbake til folket. Dette skal være byens hus. En av de kongstankene jeg har hatt i alle år som menighetsbygger, det har vært at vi må bygge ned terskelene for menighetsbyggene for folk flest. Vi må åpne opp rommene våre. Vet du, vi har hatt gudstjenester nå i 12 år, og jeg kan telle på under en hånd, fingrene på under en hånd altså, hvor mange gudstjenester vi har hatt uten at det har vært nye mennesker. Det er alltid nye mennesker på besøk. Og når man lykkes med en sånn åpen kirke, hvor over år, altså 10.000 av mennesker er innom, så er det en enorm mulighet. Og jeg tror at Forumbygget kommer til å øke den muligheten for oss. Men bygget forplikter. Det er et stort bygg. Det forteller alle som kjører forbi at der inne er det sikkert svært med folk. Det må vi også levere på. Og det ser vi frem til med en skjerpet holdning at vi skal få til det i løpet av årene som kommer. Og neste år, før eller etter sommeren, så blir det Salt Bergenskirken gudstjeneste her. Det blir det. Klokken 11 om morgenen her i Forumbygget, så cirka klokka 2, så blir det en internasjonal forsamling som vi har allerede etablert og som vokser stadig, og så blir det en stor søndagskveld klokken 19. I inneværende år, når vi nå venter på innflytten her, så er vi på Riksteater klokken 11, klokka 2, klokken 5 og klokken 7 i Bergen sentrum. Så vi får jammen kjørt oss. Det er ikke verst. Tusen takk for at du kom i studio. Du vet, når man besøker London, så besøker man gjerne Hillsong London. Og når man besøker Sydney, så besøker man Hillsong Sydney. Og så har man sånne viktige menigheter i store byer. Nå kommer det en sånn her i Bergen i Forum Kino, så du må blinke den ut på ditt neste Bergens besøk hvis du kommer hit. Nå får du Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen. Og menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner. Ja, som du forstår, så skjer det store ting her i Forum Kino. Og vi ser veldig frem mot det som skal skje i løpet av det neste året. Lørdag så skrev Bergensavisen om Forum. Om våre utbyggings- og oppbyggingsplaner. Og det tror vi skal bli fantastisk. Og bergenserne, de har begynt å glede seg. Og det kan kristenfolket også. Det er nok å antyde at noe skjer i Forum Kino, så kommer byens journalister løpende. Både journalister, kulturister og politikere har et brennende engasjement rundt Forum Kino. Generasjoner av bergensere har gått på kino her. Og alle som er over 25 i denne byen har et forhold til dette bygget. Derfor hviler det også et ansvar for oss som eier det, at vi skal behandle det som det er, en bergensk kulturskatt. Det var Jan Hanvold som fikk visjonen om å kjøpe Forum Kino etter at noen eiendomsinvestorer hadde overtatt det fra kommunen. Han inviterte Norge i dag med, og sammen så har vi eid og drevet Forum Kino i snart 10 år. Nå gjør vi klart for et kjempeløft. Det er den nye fasen for Forum Kino, og for å få det til så har vi fått et samarbeid som vi tror Gud har lagt til rette for. Salt Bergenskirken, som ledes av Øystein, som du har møtt, han har bygget opp en menighet som vokser med 30% hvert år. Fra begynnelsen i aulaen på Rå skole i 2004 har menigheten vokst til å være nå på flere steder og posisjonert seg for å plante igjen. 800 besøker gudstjenesten hver helg. Menigheten er i behov av et sted å fortsette veksten, og det stedet blir altså Forum Kino. Med en avtale som strekker seg over minimum 10 år, med opsjon på 10 nye år, skal Salt Bergenskirken innta Forum
og ha gudstjenestene sine her. Det er bare halvparten av samarbeidet, og det er også viktig for oss å si. For det at vi har stiftet et selskap sammen som skal drive utleie og drift av kinoscenen. Med mottoet Forum tilbake til folket, så bygger vi nå om kinobygget under bakken, slik at det blir plass til kaféområder, små saler og andre ting. Dermed går Forum fra å være en kino til å være et funksjonelt flerbruksbygg som står til disposisjon for hele byen. For kommersielt og toppmoderne kulturarrangementer, konserter og konferanser. Men ikke nok med det. Ved siden av den kommersielle satsingen og Salt Bergenskirkens inndrikk om søndagen, blir det også ukentlige sendinger på Visjon Norge. Akkurat sånn som det skulle være fra begynnelsen av. Det siste året så har Visjon sendt herfra regelmessig. Nå blir det en pause i byggeperioden før det blir full fart igjen neste år. Norge i dag kommer også til å bruke nye forum regelmessig. Det blir Israel-møter, det blir glade juledager, og det blir andre initiativ fra avisen. Vi ser frem til en åpningsfest neste år, der Forum innvies på nytt som kulturhus, konsertarena, konferansesal, kirke, TV-studio og Senter for reformatorisk kristendom. Men tilbake til Bergenspressen. I forrige uke tipset vi BA om at stolene i kinoen nå er for salg. Det er fordi at vi skal kjøpe nye spesialdesignede stoler som ser likedan ut som de originale stolene fra 1946. Dette gjorde vi i håp om at nå når det var agurktid, så kunne vi i hvert fall få fart på stolsalget vårt med en liten notis, så folk skulle bli oppmerksom på det. Kanskje noen ville ha seg en kinostol, en rekke med stoler, lage sin hjemmekino, en russebil, hva det skulle være. Men i stedet for en notis om våre stoler, så fikk vi både forside og en dobbeltside inn i avisen. Det understreker mitt poeng fra innledningen. Forum Kino er noe helt spesielt i bergensernes bevissthet. Designet av den verdensberømte arkitekten Ole Landmark, påbegynt i 1936, ferdigstilt like etter krigen i 1946, og hele byens kino frem til år 2005. Alle bergensere har vært i Forum, og nå kommer de tilbake. Kinoen skal få et løft, og når den igjen blir byens storstue som før, tror vi at det også vil senke terskelen til å besøke gudstjenestene om søndagen og andre aktiviteter som dras i gang i bygget. Et nytt vendepunkt i Forums historie kan også bli et vendepunkt for byen og for oss som eier bygget. Nå skal vi sette oss i baksetet og overlate ledelsen av byggeprosessen og utleieselskapet til våre nye venner i Salt Bergenskirken. De har et hjerte for å nå Bergen, og vi håper at når historien skal skrives, så vil det fortelle at det hjertet fikk nå mange og fikk bli synlig når Forum Kino igjen ble byens storstue. Og lyskuppelen over inngangspartiet ble et symbol på ekte kjærlighet til Bergen by.